Det er lørdag ettermiddag i Oslo sentrum, og vi er på Gjensynkron! Hvem er du? Jeg er ikke helt sikker, en eller annen Playta-mann. Hva er det som kjennetegner Wind Waker Link spesielt? Ja, skjoldet blant annet. Ja, det ser jeg. Det kjenner jeg igjen. Den lille snurrepippen der også. Ikke sant. Det, men jeg har litt for lite hode egentlig til å være Wind Waker Link. Ja, du har det. Hvis du hadde hatt kanskje sånn ca. 500% større øyne. Hjelm og skjold og sverd da, selvfølgelig. Ja, men det er ikke vits å ta med. Eller øks. Det er ikke vits å ta med sverd eller øks her. Får du uansett ikke med inn. Har du møtt noen selv der ennå? Nei, jeg har ikke det. Jeg hadde håpet jeg skulle møte noen. Det er verdens beste sjekketriks, det å dukke opp som Link når noen er Zelda. Hva er det som kommer for deg? En gathering med masse folk, og alle kan uttrykke seg, og ikke noen sånne barrierer. Du er Demix, og du er Zexion. Ja, jeg er litt fan av det, skjønner du, så jeg vet, jeg kan Kingdom Hearts, liksom. Nå har vi drevet med de kostymene her siden 2008, så såpass. Var vi på Descon 3 i de, og nå er de litt oppgradert. Nye bukser, undertøy! Ja, nytt alt. Hva slags undertøy har Demix? Nei, altså, det er litt statenhet. Han bruker ikke noe. Oi. Men hva synes du om Descon så langt? I think it's freaking awesome! So many interesting costumes. Jeg fikk en som kjente meg igjen da. Ja, jeg kjenner det. Så det liker jeg. Ja, de kult. Andre kan bare dra til helvete. Ja, de andre drit i de andre liksom. Yes. Ja. Fuck de andre. Yes, rett og slett. Creeper. Hvorfor har du valgt denne karakteren her? Jeg bare digger den serien kjempemye, og da jeg fant den så ble jeg bare kjempeglad. Oi! Hva skjer da? Jeg blir intervjuet, så hva skjer? Troller du med hvilken smedje? Problem? Carl skriver autograf. Muffins Media er kjendis. Icon has kjendis. Right now I'm trying to find my brother. He's gone missing. I can't find him. Da har folk i dine omgivelser har en tendens til å bli borte. Yeah, especially the princess. Da står vi her med en Muffins Media-fan faktisk. Har du det bra? Jeg har det kjempebra. Hva ser du mest frem til på Descon i år? Det jeg gleder meg mest til var å kjøpe steampunk goggles, for det har jeg ønsket meg så lenge. Du er SWAT-duden. SWAT-duden. Og hva gjør SWAT-duden? SWAT-duden er skummel. Det er oss. Det er Muffins Media. Vi er Muffins Media. Jeg digger de her. Jeg digger også den sketsjen deres med den der bærefosen. Har karakteren din en catchphrase? Isle Lushvi Britannia commands you. Er du litt varm? Meget. Jeg la jo deg i bakken. Ja, du gjorde det. Du ødela buksa mi. Gjorde jeg. Ja, det skrapet langs bakken. Det ble sånn brannsår på buksa. Dette er laget av miljøvennlig isopor, papp, og så den plastikken man legger mellom gulv og parkett når man legger parkett. Dette våpenet er miljøvennlig, det er bra. Det er jo veldig gøy, og det er alltid bra stemning her, og folk er koselige, og det er anbefalt for alle. Ja, anbefalt for alle. Vi har noen diplomer og sånne ting. Jeg vet faktisk ikke helt på første premien her enda. Man får bare cred. Du får mye cred. Du får cred. Så kan du få klem av meg også, hvis du vinner. Klem. Har du laget det selv, eller har du kjøpt det? Laget alt selv, til og med skoen. Såpass, altså. Ja. Hva er det du har laget alt sammen av det her? Hvis du kjenner på det, så kjennes det ut som gummi. Ja. Skumgummi. Jeg er litt sjef. Litt sjef. Det er digg. Ja. Bruker du makten din til å gjøre noe fornuftig? Nei. Har du kjøpt en sånn Rainbow Dash lue? Hæ? Har du kjøpt en sånn Rainbow Dash lue? Nei, det er ikke gjort. Hvordan er? At jeg har utført at jeg vil finne noen som har kjøpt den, for å kjøpe den for 750, for da får jeg en. Hva synes du er best med Descon? Som er best er å møte alle folka som akkurat er like nær til det som deg. Og møte nye enda flere. Miljøet? Miljøet, ja. Absolutt. Er det noe spesielt dere vil få med dere? Cosplay-konkurransen, ja. I hvert fall. Ja. Er dere meldt på? Nei. Og disse tingene på ærmene, de er veldig fancy. Flate lys som er koblet til en ledning som henger innpå her. Det er sånn som går til volumet, liksom. Som musikk som går opp og ned til hvordan bassen eller volumet er. Så fin du er. Takk. Hvor har du fått det kostymen fra? Jeg vet ikke.
Optimus! Takk, Tor. Optipopotamus. Hvem du? Ja. Ja, det fra fantasien din. Jeg bruker det som DJ. Bruker som DJ, ja. Hva ser du fram til på det som kan gjøre? Jeg her egentlig bare for å gå rundt og få folk til å glise. Selv om du ikke nødvendigvis med på alle tingene som skjer her, så er liksom folk finner på ting uansett. Så det veldig gøy å bare liksom alt fra rusle rundt til å være med på foredrag og se på konkurranser og slikt. Så jeg synes det kjempebra. Jeg stortrives. I dagens moderne verden er det jo ofte sånn at sosialisering i helger ofte består av byen og høy musikk og veldig mange mennesker i et lite lokale. Derfor så er det veldig bra at man har et sted som Desicon, som ikke er så veldig... What does the Nordic Garrison stand for? Well, we're just the northern part of the 501st, so... Just keeping the peace? Oh, yeah. How do you get into the Imperial troops? Well, first of all, you have to build a costume. When you can't buy them finished, you have to build them. You have to make it yourself? Yeah, basically. Can the Nordic Garrison help you with this? They can. You just go to our forum on the webpage, and there's always people there hanging around. I've been playing the game for quite some years, over and over, and I got in love with this character. Have you come to Norway just to experience this, or? Yes, that is the reason we came here. It's my first time at DISCON, and I think people here are more open, and not as embarrassed as in Denmark. Da står vi her med Ralf. Rolf? Ja. Og hvem Rolf? Ralf. People are more embarrassed in Denmark? Well, it's not, they're more excited in a genuine way here, and they know how to, like, stay in a distance, where in Denmark they go like this. Yeah. It's nice knowing your cosplay won't be ruined by some jackass jumping behind. Yeah. 14-year-old jackass trying to hump your leg. Liker du mye anime? Ja, virkelig. Jeg ser cirka 2 timer hver dag. Anime, kanskje leser e-manga hver dag. Du er Bayonetta. Ja. Oh, yes I am. Yes you are. Ulvebjørner, mennesker, ting, dyr. Hva synes dere om Desicon? Jeg synes det fortsatt er litt artig. Hva var du for noe forrige år? Guyver. Du var Guyver, ja, det var deg. Da husker jeg deg, jeg kjente deg ikke igjen. Nei. Naturlig nok, kanskje. Litt annen karakter i fjor. Ja, det var dags å gjøre noe nytt. Ja, litt annet kjønn også. Ja, nå tenkte vi skulle vise hvordan ordentlig moderne skytespillvåpen er, da. Skytespillvåpen? Ja, altså det som er forsvarets våpen, men som mange kjenner fra forskjellige skytespill på nettet. Den kalles da i Kanada for C8. Hva er det oppe her? Det er en laserpeker, altså ikke et sikte, men den sender da en infrarød laserstråle. Den syns bare i lysforsterkningsbrillen. Og det betyr at egne styrker ser hverandres prikker, men fiendene ser dem ikke. Liten Hitler-scout, sånn en varulv. Hunched ears og tenner. Da er du kledd med kevlarhjelm og skuddsikker vest, som er grunnlaget for personlig beskyttelse. Du har en 40 mm granat til en granatkaster, og granaten ser sånn ut. Det er den som flyr gjennom lufta og treffer motstanderen. Fine kostymer i år. Jeg liker å se at mange legger sånn mye sjel i dem, og jeg håper at jeg ser bare enda flere videre som lager kostymer selv eventuelt, og bare viser skikkelig pågangsmot og liksom er selvfølgelig in play med karakteren sin. Sånn. Ja. Da kan vi jo prøve. Vi kan ta ut Master Chief. Nei, der var vi alle sammen. Det her er litt feikt. For dere er jo på en måte... Dere er jo 5-1. Team Fortress 2 har blitt gratis, så alle de gamle har fått en hatt. Og jeg ser bare en hatt. Du synes ikke det gjør noe, fordi de andre er noob. Ja, ja. Du fikk lov av mora di å komme hit? Ja, hun liker ikke, men... Jeg gjør ikke det, nei. Det er typisk, da. Typisk. Og du? Ja, jeg er jo broren hans, men... Pyramid her er broren til Jason. Romskip, ja. Er det fra noe spesielt, eller er det bare fantasi? Det er bare fantasi. Ja. Er det hvor mange prosent ferdig er det nå? 2 eller 90, jeg vet ikke. 2 eller 90, ja. Ja, mellom der et sted. Ja. Mm. Gleder dere til ballet etterpå? Ja, egentlig. Cosplay-ballet? Vi venter på det, egentlig. Venter på det, ja. Egentlig derfor vi er her. Er derfor dere er her, ja. Danse litt og ha litt gøy og sånn. Ja, jeg skal danse med han der. Nei, han der bak der. Hva synes du om Desicon så langt? Gøy. Jeg er veldig fan av alt dette, så...
og all oppmerksomheten jo bare en bonus. Det det som gøy med å være på Descon og se kostymer og sånt, ikke det? Ja, det tar bilder. Masse ta masse bilder og... Ja, og dra folk og sånt. Og dra folk. Ja. What do you stand for? What I stand for? Well, I have a mission. I need to find the last piece of the crown so I can kill all the humans in the world. That's all I want. Ja, da ønsker vi lykke til med det i hvert fall. Thank you. Det får vi håpe det går bra. I'm making you nervous, sir. A bit, yes. A bit. Slightly nervous. Yes. I'm gonna have to kill you afterwards, and you. Really? I'm gonna let you finish, though. You let me finish? Yeah, I'll let you finish. I think we can start wrapping this. Tell me a little bit. Er det lyd? Ja, det lyd. Det bra lyd. Ja, men det bra. Det bra lyd. Ok. Husker ikke helt hva den karakteren het, men båten genialt. Vi går videre. Hæ?